Ja, Ulrik Saltnes, det blir 3 poeng og en 4-1 seier i Haugesund i dag. Hvordan oppsummerer du de 90 minutterne her? Det ganske gjennomsnittlig. Jeg synes vi har øyeblikk der vi gode, som gjør at vi skårer 4 mål. Så har vi lange perioder der det i beste fall middelmådig. Det skralt første press, og i det hele tatt det der å treffe en mann, det var vi ikke spesielt gode på. Ja, hva det som, det har jo vært litt sånn kjennetegn i siste kampene. Vet du hva som grunnen til at det blitt sånn? Nei, egentlig ikke. Men vi må bare prøve å jobbe oss igjennom det, og så ikke akseptere at dette standard. Men 4-1 og 3 poeng, det er 4 kamper siden sist, 3 poenger i Eliteserien. Det må kjennes godt å endelig få en seier igjen da. Ja, det er deilig å være tilbake igjen, i hvert fall å spille litt. Det er ikke sånn at man fokuserer så mye på seier og ikke seier, men det er i hvert fall godt å være tilbake. Takk skal du ha.